Hallo og velkommen til denne adventsspesialen. Jeg har med meg han Jotta Gamer. Jau. Jau. God dag, Jotta. Ja, god dag, god dag. Hva vi skal spille her i dag? Ja, da skal vi spille Love Letters. Det er et veldig koselig spill. Man skal bare ta ut hverandre, liksom. Så, ja. Ok, det høres veldig romantisk ut. Jeg trodde at det var en sånn dating-sim når du først spurte om vi skulle spille det her. Yes, ja. Det er jo ikke så rart heller. Nei. Det går rett og slett ut på at det det står på kortet ditt, er det du kan ta og gjøre. Man har kun... Når det ikke er din tur, så har du bare ett kort på hånd. Og den som har sin tur har to kort på hånd. Det ene spiller han ut, og det andre tar han vare på. Ja. Og så er det om å prøve å finne ut hva den andre har på handa. Ja, eller få ut den andre. Ja. Enten eller. Ja. Yes, så da kan vi bare starte. Ja. Da kan jo du starte denne gangen. Bare... Oh, hvordan... Hvis jeg bare sånn, og sånn, og sånn. Jeg har en sånn chatting eller noe sånt på musepekeren min. Ja. Så jeg kan... Jeg ordner en blå strek. Ja, jeg... Jeg får liksom ikke flytta på ting. Ripp. Hvis du putter på... Hvis du ser på venstre siden din, okay, så er en av de firkantene blå. Og det skal den øverste som skal være blå. Ok, flick, grab. Zone, vector, grab. Ok, der. Jeg forsto. Yes. Ok, så da må vi snu kortene. Jeg har spilt tabletop bittelitt, bare sånn 179 timer. Åja, ikke mer. Vel, dette er min første gang å spilte. Jeg hadde i flere år, og ikke prøvde. Så det er jo skammelig, egentlig. Yes. Ok. Det er et veldig kjekt spill. Jeg digger det. Ja. Vi ser. Jeg tror jeg bruker den her. Da kan du ikke gjøre noen ting med meg, tenkte jeg å si. Yes, og det er dårlig gjort. Ja. Yeah. Ok, så du brukte en guard, men da kan du ikke bruke den egentlig. Ja, så det ble bare trasher. Ok, så da er det min tur igjen. Ja. Vi ser hem. Det er sant. En ting til er at man skal ta ut et kort fra spill for å gjøre det litt mindre... At man ikke kan regne seg 100% ut, det er et wildcard. Så det er jo bare sånn. Oh. Og da tok jeg ut et kort nå. Ja. Så det er et kort, men ikke aner hva jeg er. Det kan liksom, det kan bare være at det er en guard, liksom. Men det kan jo være at det er noe annet. Ja, ikke sant. Ok, men da bruker jeg presten min til å se på handa di. Yes. Yes. Det går helt fint, og da kan jeg bare putte det ut sånn. Ok. Så du har en guard, og det kan jeg ikke gjette på, så det er jo fint. Yes. Ok, ditt tur. Veldig fint for meg. Ja. Det er bare å ha det på hånden, liksom. Bare på at det er... Ja, det er gare stemmer da. Kjedelig. Yes. Men da tar jeg rett og slett å spille ut. En guard. Det er nydelig kortet mitt. Yes. Ja, så enten så har jeg en annen einer på, eller så har jeg noe som faktisk er høyere enn ein. Helt utrolig, ikke sant? Ja. Da tipper jeg at du har... Ja, kan det være at det er allerede så tidlig? Kanskje jeg skal tippe at du har en prest på deg? Nei, det har jeg ikke. Nei, du har ikke det, nei? Nei. Nei, var det kjedelig? Ja, for deg i alle fall. Ja, for meg. Så da er det min tur? Yes. Oi, nei! Ups. Kortet forsvant ut av... Out of bounds. Ja. Den får til en annen dimensjon. Da bruker jeg pressen min. Og jeg vil at du skal discard kortet ditt. Eller kortene. Har du to? Yes. Ja, dette er kortet jeg skulle egentlig trekke i sted. Ja, ok. Så det gjør ikke, men det gjør ikke noe. Jeg bare snudde sånn at jeg ikke kan bruke av. Ok. Og da er liksom dette her som jeg hadde på meg. Skal vi se. Må jeg snikke. En baron. Ok. Yes. Og da... Jeg synes det er ganske så greit å bruke det her
handmaiden, jeg. Ja, du føler deg jo litt tryggere da, kanskje. Yes. Ja, det er greit å ha det der skjoldet der. No one can do me any harm. Ok, da bruker jeg kongen min, som har null betydning. Mm. Ettersom du har beskyttet deg selv. Ja, det er jo sant. Ja. Mm. Da prøver jeg liksom å tenke hva det kan være, da, vet du. Så man må jo tenke litt logisk. Uff da. Mm. Det må du ikke gjøre. Ja, det er viktig, det. Nei, det er bare tull. Mm. Ok. Ok, dette var... Det er vrient. Litt tenkinger, vet du. Det er ikke sånne sjekktider og sånt. Mm. Du kan jo tenke høyt, da. Mm. Fordi at jeg er så noob at jeg blir til å skjønne ting uansett. Yes. Enten så kan vi bruke det kortet, eller så kan vi bruke det kortet. Hmm. Skal jeg tippe at du har prinsesser? Nei, det har jeg ikke. Ok. Søre nå. Almost. Almost. Så da er det min tur? Yeah. Yes. Skal vi se. Da legger jeg en guard, og jeg gjetter at du har en konge. Nope, det har jeg ikke. Søren. Yes, og brukte ikke du en konge tidligere, siden det er jo bare en konge i dekket. Jo, jeg gjorde det, men, jeg tok en sjanse. Det lønte seg ikke. Nei. Nei. Gjorde ikke det. Ok, vet du hva? Da putter jeg ut den. Og da betyr det at det begge to må kaste det man har på hånd, og trekke et nytt kort. Ok. Og da, etter du trekker det kortet, så blir det egentlig spillet ferdig, på grunn av at... For jeg burde sa at prinsesser der, så hadde du tapt på grunn av at du måtte kaste prinsesser. Ja. Ok. Og da sitter begge bare med ett kort igjen, så da må vi compare our hands, og den som har høyest vinner. Oh, du første. Yes, og jeg trekk dette kortet i siste liten. Åh. Ja. Du har 8, og jeg har 2. Ja. Hvis jeg hadde fått en guard, så hadde jeg tippet 20, så jeg visste at det måtte være når du brukte king. Ja. Og det er rart hvis jeg hadde kastet kortløs av ingen grunn, liksom. Og den sier, men if player holds both this guard, and either the king or prince, så måtte du egentlig ikke... Hvis du hadde king, så måtte du egentlig kaste han, men det er jo ikke så farlig. Men... Mm. The more you know. Man lærer etter hvert. Ikke sant? Yes. Yes. Skal vi prøve et annet spill? Ja, da kan vi gjøre sånn som faren min gjør når motstanderlaget skårer. Ut da. Men hvorfor er det du som rager når det er du som vann? Kanskje jeg ikke vil vinne. Kanskje jeg vil tape, egentlig. Okay. Jeg er ikke fornøyd med å vinne. Skjønner. Derfor du er så dårlig i det spillet her. Du ønsker selvfølgelig å tape. Jaha. Yes. Oh. Ok. Da er det bare til å velge en sida. Hva sida vil du være? Det er helt likt. Jeg vil være på høyre. Ok, min eller din høyre? Min her. Ja. Så det er det. Og jeg er her. Ok. Jeg har også hørt at du var veldig flink med spillkarakterer og sånt. Ikke egentlig. Jeg er litt bekymret. Yes. Men hvordan skal du da velge en som du skal være? Du trekker et kort her. Ok. Men kanskje jeg bare tar og kjøfler det litt, i tilfelle telles. Jeg tror ikke jeg trenger å kjøffle med tanke på at jeg... Du ser ikke om jeg snur kortet, sant? Nei. Nei, ok. Hvis ikke hvis du har den på hånden i hvert fall. Jeg tror jeg har den på hånden, ja.
Hvis du har den oppe i skjermen. Jeg vet ikke, den ligger på banken her. Shit, jeg så det. Åja, oh, ok. Hvis du bare nå... Yes. Det? Åja, oh, ok. Nå ser jeg ikke. Nei, ok. Vet du hva? Men, da bare ta det tilbake i bunka, og så trykker du på R for å kjøfle kortene. Å, oh, herlig. Det kortet her vil liksom ikke ligge der jeg skal... Ja. Jeg må kanskje snu det. Sånn. Yes, og så R for å putte av. Ok. Sånn. Og da... Ok. Det vet du. Nå holdt jeg på å si det det var der. Sånn. Det er ikke bra. Nei, det er ikke bra. Nei. Jeg liker at når, det liksom, når du har oppe kortet, så er det spørsmålstegn. Ja. Tror jeg i hvert fall. Det er litt stilig. Jo, faktisk. Det var kult. Mm. Det andre spillet var det jo bare svart. Ja. Ok. Okay. Mm. Så... Skal jeg starte med å spørre, eller du? Ja, bare still spørsmålet. Ok. Er din karakter tilnærmet et menneske? Ja. Ok. Da tar jeg i alle fall den og flipper. Åh, kult! Det er de gråa ut. Oh. Nice. Ok. Yes. Ok, den er jo tilnærmet med Spyro i alle fall ikke. Tror du Sonic ikke det? Er jo, Sonic er jo ikke det, liksom. Han er jo et pigsvin. Ja. Creeper. Synes du ikke Creeper er menneskelig? Uff, Creeper de er ekle. Jeg har veldig lyst til å stille samme spørsmål som du, men jeg stiller spørsmålet, er det et dyr? Nei. Ok. Rayman, jeg vet ikke, er Rayman et dyr? Det er litt vanskelig å si. Er han basert på noe? Jeg vet ikke helt. Ja, det er litt vanskelig å si. Sonic men... er et dyr. Oi. Lot. Hvordan jeg skal han... sjekke om jeg lot har. Sånn. Hva er det? Rayman er i hvert fall ikke menneskelig. Denne. Creeper er, jeg vet ikke. Det er en sånn skapning, eller sånn, det er ikke et dyr direkte. Ja, det er en fantastic beast. Crash Bandicoot, han vil jeg si et dyr. Ja, er ikke det sånn... Åh, hva heter den da igjen da? Tasmansk djevel, tenkte jeg å si. Yes. Hvorfor vil ikke Sonic holde seg i ro? Det er så komisk. Når jeg snur et annet... Det er noe... Jeg tror det er markert det enda. Ok, hvordan unmarkerer jeg den? Der? Har karakteren din noe hår på... HV? Ja. Ok. Den er jo litt usikker, men... Det er jo liksom skjult. Jeg håper virkelig ikke. Og den ser jeg litt... Jo, det er hår. Jo, den har hår. Yes. Den har noen hårtuster, i alle fall. Mm. Ja, det er ikke Agent 47. Og ikke Kratos. Mm. Men agenten har jo så masse hår på hodet. Er karakteren din... en robot? Den var litt vanskelig, egentlig. Oh. Ja, jeg må vel nesten si... Yash. Yash? Ja, Yash. Ok. Ja, ish. Men jeg synes jeg har fått vekk en god del nå, så... Ja, det er jo sant. Start din karakter på... R og bortover i alfabetet. Så på R eller S, T, U, V, W, X, Y, Z, R, O. Nei. Ok. Da er du ferdig? Yes. Jeg måtte jo halvere på en eller annen måte. Ja. Er det noe blått på bildet? Nei. Hmm. Ok. Jeg vet ikke om...
Big Daddy, vil du si at det er blått, eller er det mer Det er jo turkis? blått på bildet, ja. Ja. Ok. Sånn, da vil jeg si meg fornøyd. Yes, skal jeg jo spørre noe samme da? Er det noe blått på det hvite bildet? Bare nei. På. Ok. Du har ikke noe blått på bildet, så du har blått på bildet. Altså, det er ikke hovedsakelig blått. Ikke hovedsakelig altså, blått. Ja. Altså, selve hovedfargen på bildet er ikke blått. Ja, det vil jeg si at det er veldig mye blått. Men hvis du vil si at det, om det er noe blått på bildet, så må jeg si ja. Ok, det er noe. Det var bildet, for det er veldig mye blått. Ja. Ja, litt. Jeg skulle ikke ha svart så fort, men ja. Jeg tolket spørsmålet litt feil. Yes, den er jeg faktisk sikker på. Den var veldig blå. Det er blå, det, ja. Ja, og den er veldig blå. Sånn, da. Ja. Skal vi se. Det er ikke mange kort igjen du nå. Pyramid Head, Judgment, Samus, Gordon, og GLaDOS. Ikke han. Det var litt vanskelig når de bare var grå ut, for noen av bildene er litt grå, sånn som han Gordon Freeman. Ja. Så da var det litt sånn her forvirrende. Yes, men hvis vi gjør det lettere, så kan vi bare gjøre liksom sånn. Åh, oh, hvordan i alle dager gjør du det? Du markerer, oh. Og så, eller holder over, og så trykker du på backspace. Har karakteren noe på hodet? Ja. Ok, da er det ikke Gordon Freeman. Judgment. Altså, den har jo hår på hodet, men meg som... Jeg vet ikke om det går innenfor noe. Og GLaDOS er jo bare en robot, så jeg vet ikke. Hun har jo et slags hodet, men... Vet ikke, jeg snur Judgment. Ok. For... Pyramid Head har et pyramide på hodet. Samus har en hjelm på hodet. GLaDOS vet jeg ikke helt. Ja, jeg vet ikke. Jeg vil ha GLaDOS også. Din tur. Ja, er ditt bilde tilnærmet sånn gul-orange, liksom? På farge, at det er en god del gul-orange, liksom? Nei. Jeg ligger dårlig igjen. Jeg ligger sykt dårlig igjen. Jeg fikk ikke tatt vekk særlig mange. Du har liksom bare... Ja. Fire. Skal vi se... Nei, tre, mener jeg. Judgment er snudd. Har karakteren din tommel opp? Ja. Ok. Da er det ikke GLaDOS, for hun er ikke noe tommel. Jeg vil si at Pyramid Head har ikke tommel opp. Så da må det være Samus. Men du kan ikke gjette før neste gang. Åja, oh, ok. Da venter jeg i spenning. Da bør jeg egentlig finne ut nå, bare liksom. Uff. Lykke til! Jeg må bare ta et wild guess, liksom. Ja. Ok. Er det Link? Du kødde? Ja, det er Link. Oh my god. Siden du sa liksom at... ja. Ja, du sa. På en måte. Siden du, det var liksom, det var ikke hovedkomposisjonen liksom i bildet. Nei. Liksom, det var noe blått der. Så var det sånn, åh! Oh. Ja, for jeg så du snudd Link, og da følte jeg at nei, vet du, det der ble ikke helt rett. Ja. Så jeg ga deg et ganske bra hint der. Det, yes. Det gjorde jeg. Åh, men det var faktisk utrolig herlig. Begynner på målsaken, sånn. What? Jeg var sånn, hvis jeg ikke hadde gjettet noe annet der, liksom, så hadde jeg tapt meg en gang. Hildur 90 tried to flip the table, but was too weak. Wow! Jeg tror det er på options, egentlig.
Options, permissions, table flip, ja. Jeg vet ikke. Sånn, Jeg fikk nå nesten har ikke du. lov til det. Hvis jeg for eksempel har bare tatt etter en random, så er det liksom, nå, hvis jeg prøver å flippe tablet nå, liksom. Wow! Det var ikke like tilfredsstillende, da. Det var ikke like mye, liksom. Nei, det var ikke like artig. Men, hva kunne vi vel? Nå! Der, vet du. Wow! Jeg måtte bare trene litt. Yes. Okay. Jeg har jo liksom, i hotellspillet så har jeg plassert ut passivvis av hoteller, og fullt opp rettet, bare fordi det er satisfying å se på. Ja. Hotell er jo litt som monopol og sånt, bare med et annet skin. Og så etterpå flippa det. Det er så vanvittig stilig. Det kan jeg tro. Forresten, du har vel noen kanaler og sånt der du kanskje vil gi shoutout til før vi går? Ja, Spillkveld. Ja. YouTube-kanalen min Spillkveld. Skriv rett ut i ett ord. Ja. Og så har vi jo Nordre Media-kanalen. Spillkveld er en sånn Let's Play-kanal og spillpodcast, mens Nordre Media er liksom mer sånn live-action-greier. At man lager liksom, holder på med Helt Nils blant annet nå som en sitcom, for eksempel. Ja. Yes. Det er jo kult. Jeg tar jo linket under videoen, begge de kanalene, så kan dere sjekke sjekke han og dem ut, for du har vel kompiser som er med på kanalene dine. Ja. Ja, det er med venner. Ja, ikke sant. Og så får du ha takk for at du var med, og så får folket ha takk for at dere så på. Yes. Ja, så snakkes vi. Bye bye. Bye bye.